vi skulle spille inn Jarle TV Live! Yeah! Skal vi se, jeg har noe i lommen her, skal vi se. Jeg må legge det, for man blir varm av å stå og hoppe og danse og sånn, så jeg må legge vekk denne sjokoladen, for jeg får nemlig besøk. Og den må jeg legge, skal vi se, ja. Jeg legger den der. Flott. Men vi skal synge en sang til. Vær så god. Vær så god. Hei, Arthur! Hei, Jarle!
Hei du, så koselig at du... Men du, i sted så hadde jeg en sjokolade, og den la jeg akkurat, cirka akkurat der. Har du sett den? Ja! Har du sett den? Ja, jeg har kanskje sett den! Du har sett den, ja. Men vet du hvor den er nå, da? Kanskje noen har tatt den? At noen har tatt den? Ja, men de sier at det er du som er noen. Nei, de sier at det er du som har tatt den. Jeg? De sier du har tatt den. Ja, de sier du. Jeg? Ja, Arthur. Er det du som har tatt den? Ja. Kanskje? Kanskje? Du, nå synes jeg du skal snakke sant her. Arthur, er det du som har tatt sjokoladen min? Du har lånt den, ja. Men hvor er den nå? Er den bare blitt borte? Vil du ha den tilbake? Ja, jeg hadde jo tenkt å gi den til besøket som kommer litt senere da. Ok, da skal du få den! Ja, så... Vent litt! Vær så god! Her er sjokoladen! Er dette sjokolade? Men jeg skulle gjerne hatt det som var inni her, da. Oi! Oi! Det har jeg ikke lenger. Det er bare blitt borte. Den på en måte bare forsvant, bare sånn rett ned i magen. Den forsvant rett ned i magen? Ja. Arthur, da. Er det du som har spist den opp? Arthur, da. Det skulle jeg gi bort, da. Oi, sant. Men du, nå synes jeg du skal si unnskyld til meg. Jaha? Det blir verre. Du, det er litt dårlig gjort, da. Når du har tatt min sjokolade, da bør du si unnskyld til meg. Si unnskyld til meg. Unnskyld til meg! Nei. Du skal si unnskyld til meg! Unnskyld til meg! Nei! Arthur! Si unnskyld til meg! Unnskyld til meg! Si bare unnskyld! Bare unnskyld! Arthur! Du har tatt min sjokolade, og da bør du si, ja, si unnskyld til meg. Unnskyld til meg! Ja. Nei. Du, er ikke du litt lei deg for at du har tatt den her da? Jeg er så lei meg! Mener du det? Ja, men Arthur! Si unnskyld. Ok, alle. Altså er jeg litt lei meg. Alle, unnskyld. Ja. Men du, ja. Neste gang så vil jeg ha en sjokolade med nøtter! Eller kanskje en kjempestor sjokolade! Eller hva med helt ja, men du, hallo. Arthur? Jeg skal tilgi deg for du tok sjokoladen. Åh, ja. Tusen takk, Jolle! Du, jeg har faktisk en til, for jeg hadde jo tenkt å ha en selv da. Men du, kan du passe på den og ikke spise opp? Tror dere Arthur klarer å passe på denne? Nei! Nei! De tror ikke på deg. Kanskje det er best du tar den. Ok, da legger jeg den her. Flott. Men Arthur, vet du hva? Nå skal vi ta oss og se en liten film. Jeg elsker film! Elsker du film? Jaha! Ja, men da tar vi og ser en film.
Hei du, kom og se. Her har jeg Daniel. Kan du se? Han heter Daniel. Og han vokste opp i et land som heter Israel. Se her, skal vi se. Finn en pinne. Her, her. Skal vi se. Oi. Se her. Dette landet her, det kalles Israel. Og her vokste Daniel opp. Men en dag så var det noen skumle mennesker som kom her, kom her. Som bodde helt her borte. Det er et kjempestort land. Skal vi se her. Et kjempestort land her. Og der bodde det noen skumle. Skal vi se slottet her. Se det soldatene. Og en dag så sa kongen i dette landet her at vi går bort til Israel. Så de begynte å gå. Helt bort i dette landet der Daniel bodde. Så de kom inn, og de begynte å slåss. Og så ødela de tempelet og alt. Og så fikk de beskjed fra kongen at soldatene her, de skulle plukke ut de beste unge menneskene de fant. Og da fant de blant annet Daniel. For han var ung, og han var smart, og han var flink. Så de tok med Daniel. Tok det med til dette landet, langt, langt, langt borte. Tenk, han ble slave, tenk det. Langt bort her til borgen som var her. Og så kom de med Daniel til denne borgen her. Da måtte han være inne i slottet der, mens vaktene sto utenfor. Og i dette landet så var Daniel og vennene hans, han hadde tre venner, Shadrach, Mesach og Abednego. Og i dette landet her så var han i 3 år. Han lærte språket deres, han lærte kulturen, han skulle lære alt, for han skulle jobbe på slottet til kongen. Hei, jeg er kong Nebukadneser. Og jeg vil at mine menn skal bygge en kjempestatue av meg. Den skal være, ja, den skal være 3 ganger høyere enn dette treet her. Ha-ha-ha. Og den skal være stor. Og alle i landet mitt skal komme, og de skal tilbe meg når de hører musikken. Alle skal bøye seg ned og tilbe meg. Men det var ikke alle som ville bøye seg for kongen når musikken startet. Det var Shadrach, Mesach og Abednego, vennene til Daniel. Vi vil ikke bøye oss for andre enn vår Gud i himmelen. Han vil vi be til. Og da ble kongen sint. Han ble skikkelig sint. Han ble kjempesint. Dere skal kastes i ildovnen. Og dermed så ble Shadrach, Mesach og Abednego, de ble ført bort til den varme ildovnen. Og kongen sa, jeg skal ha det 7 ganger varmere enn jeg noen gang har hatt det. For disse skal brunnes. Og så ble de kastet i ildovnen. Det var så varmt at noen av vaktene, vet du hva? De døde fordi det var så varmt. Så de ble kastet i ildovnen. Men så begynte kongen å se litt nærmere. Og da sa han, oi, der er jo 4 jo. Ja, men jeg kaster jo inn 3 inn i ildovnen. Ja, men hvem i all verden er den fjerde? Det ser ut som en gudesønn. Og da sa kongen, vet du hva, vi må få dem ut av ovnen med en gang. Og så ble Shadrach, Mesach og Abednego tatt ut av ildovnen. Og der kan du se på håret. Ikke var det svidd på håret, ikke på klærne, de lukta ikke svidd eller noen ting. Kongen bare, hvem i all verden? Ja, men det må være Gud som er med dem. Men hvem i all verden er den fjerde da? Kongen blir forundret. Du, alle i landet mitt må få vite hva som har skjedd. At Gud i himmelen, at han passer på Shadrach, Mesach og Abednego.
Og du, vet du hva? Sånn er det i dag også. Gud, han passer på alle. Han har en engel som passer på oss. Og det er veldig godt å vite. Du, Jarle! Ja? Jeg synes det var litt skummelt med den ildovnen, jeg. Ja, det er litt skummelt med den ildovnen. Jeg er enig med deg. Du? Ja? Er det der man griller pølsene? Griller pølsene, nei. Nei, kongen han bygde en stor ildovn, slik at de som ikke ba til han, ja, ble kastet inn i ildovnen og skulle brennes da. Det var godt, for jeg liker ikke svarte pølser! Svarte pølser, nei. Nei, men vet du hva? Det var så varmt at til og med noen av vaktene som, ja, de stod på utsiden av ildovnen, de døde av varmen, de. Men da kan man kanskje grille pølsene utenfor, da! Hamburger? Blå hamburgere! Blå! Jeg elsker blå! Ja, det... Eller, kanskje det var rød? Jo, du vet! Sånn der... Sånn der... Sånn der... Sånn der... Som man har på hamburgeren! Ketchup? Ja! Ketchup! Ketchup! Da blir det rød hamburger! Du... Men jeg har lyst til å fortelle mer om Daniel. Vi må bli litt bedre kjent med han. Og da lurte jeg på, er det noen av dere som har lyst til å hjelpe meg til å være Daniel? Ja, du som sitter der i blå t-skjorte. Du, ja, kom hit. Jeg vil hjelpe! Ja. Ja, du kan stå der og se på. Se her. Her har jeg Daniel. Skal vi se om jeg kan ha på... Yes, kul! Var han kul? Dette er Daniel. Hei, Daniel! Hei. Daniel, han trodde på Gud. Og hver morgen så gikk han bort til vinduet sitt, og så foldet han hendene sine, og så ba han. Takk Gud for at du finnes, og takk for at du alltid passer på meg. Og så begynte han å jobbe, for han jobba nemlig på slottet til kongen, kong Darius. Så jeg lurte, er det noen som har lyst til å hjelpe meg å spille konge? Yeah! Ja, du ja. Helt ifra Italia, vet du, for å være med og spille kongen, skal vi se. Da må vi ha en krone til kongen. Flott, Peter. Kom hit. Da må du stå her, og du må ha en krone på deg. Nei, hør sånn. Hvis du tar på det. Her har vi kong Darius. Ok, du må stå der og være litt konge. Da gjør du sånn. Ja, flott! Så Daniel, han jobber da på slottet til kongen. Og han pusser støv og alt mulig sånn. Og så ble det natt, og så gikk han og la seg. Og neste morgen gikk han bort i vinduet sitt. Han folder hendene og ba. Takk Gud for at du finnes, og at du alltid passer på meg. Men det var tre andre som jobba ved slottet til kongen. Da vil jeg ha hjelp ifra deg, og ifra deg, og ifra deg. Kan dere komme opp hit? Det var tre andre som jobba ved slottet til kongen. Skal vi se. Da må dere komme opp på scenen. Vi må ha parrykk på dere også, da. Det er litt gøy med parrykk. Skal vi se. Du kan få lov til å ha på denne. Skal vi se. Er du klar? Kan du rocke litt? Ja, flott, flott. Her har vi en. Og så har vi en til. Ja, flott. Og så har vi en jente. Kom hit, kom hit. Og så må vi ha på et langt hår på deg. Du skal kjøre hver dag snart, du. Her, det blir spennende. Men, sånn. Der. Det var tre andre også som jobba ved slottet til kongen. Men kong Darius, han likte best Daniel. Han var den flinkeste, den smarteste og den beste. Og disse her, de begynte å ikke like, skal vi se, tar vi den der.
De likte ikke han Daniel, så de begynte å tiske og viske sammen. Kan dere late som dere tiske og viske? Ja, de måtte lage en plan. For de ville gjerne bli kvitt han her Daniel. Og så fikk de en god idé. Og da står kongen der. Så kommer disse tre og går bort til kongen. Skal vi se sånn. Og så peker de på kongen. Du, kjære konge, kan ikke du lage en ny lov i dette landet? Slik at de neste 30 dagene så er det kun deg vi kan be til. Og kongen begynner å tenke litt. Skal vi se. Ja, det var jo en god idé at alle skal be til meg, tenkte kongen. Kong Darius tenkte det, ja. Og så sier hun, ja, men du, og så kan det ikke være slik at hvis det er noen som bryter den loven, så blir de kastet i løvehulen. Kan dere si det? Løvehulen. En gang til. Løvehulen. Og kongen bare begynte å tenke. Ja, så han nikker veldig. Ja, ja, det gjør vi. Forlåt. Og så går disse her tilbake igjen til arbeid. Kan dere gå bak det her? Og Daniel, han jobbet jo ved slottet til kongen, og det ble natt, og han sov. Og så var det våren igjen. Og hver morgen så folder han hendene og ber til Gud. Takk Gud for at du finnes, og at du alltid passer på meg. Og da, disse her hadde jo forberedt det. Så de gikk bort her, og så de Daniel. Han ber til Gud i himmelen, og ikke til kongen vår. Så de løp det forteste de kunne til kongen. Du, kong Darius, vi har sett noen som bryter loven din. Aha, sier kong Darius, noen som bryter loven min. Og da må de bli kastet i. Jeg hørte ikke. Ja. Ja, så går jeg hen til den mannen da, som ber til noen andre enn meg. Og så løp de bort og hentet da. Ja, men det var å gå og hente han mannen som, ja, dette var mine tjenere da, som står her. Du må jo finne dem. Og så peker der på han. Hæ? Kan du gjøre sånn? Daniel! Ja, men er det Daniel? Ja, men min aller beste tjener. Ja, vi vet det, sier han her. Eller tenker i hvert fall. Ja, men Daniel, ja, men han er jo min aller beste tjener. Og han blir lei seg. Han blir skikkelig lei seg. Men, og da kommer hun. Da må jo han bli kastet i. Ja, men i løvehull. Ja, men han er jo min aller beste tjener. Nei. Ja, men du har jo sagt at loven er slik, så da må han bli kastet i løvehulen. Og dermed så tok de han med bort i løvehulen. Kan du hoppe ned der? Ui. I løvehulen var det masse løver. Og disse her var kjempeglade. Give me five til hverandre. Yeah, flott. Og så går de tilbake igjen her, inn til rommet sitt. Og kong Darius, han står her. Han er på rommet sitt. Og han er... Daniel, må bøye deg helt ned. Han er lei seg. Han skal legge seg til å sove da. Men min aller beste tjener. Ja, men. Og han ligger i senga, og han snur seg. Og han klarer ikke å sove. Han snur seg den veien, og den veien, og den veien, og den veien, og den veien. Og han klarer ikke å sove, for han tenker på Daniel i... Neste morgen. Så står han, han klarte jo ikke å sove hele natten. Så han løper bort. Og så roper han ned i løvehullen. Daniel! Daniel! Og da hørte han langt der nede. Ja! Her er jeg! Og han, kongen, blir overrasket. Kan dere bli overrasket? 1, 2, 3. En gang til. 1, 2, 3. Hæ? Ja, men der nede i... Er det jo mange løver som sier... En gang til. Ja, men, og så henter han kjenneren sin. Kom hit. Ja, han her var ikke helt med. Han syntes det var litt irriterende da, at han Daniel var levende enda. Ja, det var hentet han, så da hopper de ned i løvehullen. Nei, ikke hopper ned, for da blir det spist opp. Å, pass det, pass det!
det, vet du. Men prøv å ta tak I Daniel. Han får tak I Daniel opp, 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 opp. Og kongen blir så glad. Han blir kjempeglad. Han hoppende glad. Hoppende glad. Ja, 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 så bra. Og han kommer bort hit. Og da snur han og forteller til alle I landet sitt at nå må alle vite at det Gud I himmelen som lever. Det han som kul, det han som tøff, han konge, ikke jeg. Og da må vi gi en applaus til disse fantastiske skuespillerne. Da skal du få lov å reise deg opp. Vi skal synge en sang. Være hos deg. Så at du alltid passer på oss. Takk at du en fantastisk Gud. Amen. Vær så god og sitt ned. Her har jeg tre tau. Jeg har et grønt. Hvem har skapt jorda? Gud I himmelen har skapt jorda. Det helt riktig. Så det her kan være Gud. Og så har vi en som døde på et kors. Jesus, ja. Og vi har den hellige ånd. Så her har vi forskjellige. Gud, som, men allikevel tre forskjellige. Ja, det samme. Jeg heter Jarle, og jeg har tre barn. Rebecca, Philip og Andreas. Så da blir jeg pappa, ikke sant? Men jeg har også en mamma. Så da blir jeg barn, ikke sant, av henne. Og I tillegg så har jeg en fantastisk kone som heter Karina. Å, hun kjempebra. Og da blir jeg da mannen hennes. Så jeg både pappa, jeg barn, og jeg mann. Ekte mann. Og Jarle. Så, men jeg jo Jarle likevel. Så her. Denne grønne, det var
Gud, ja. Så da knyter vi den der. Sånn. Og så tar vi den røde som var Jesus, ja. Sånn, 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 sånn. Og den her var Den hellige ånd, ja. Så, det kan se ut som om at det tre forskjellige, ikke sant? Tre forskjellige, men det en og samme ting. Gud, Jesus og den hellige ånd den samme person. Kan du si? Wow! Kult! Gud, gi meg 1 million kroner. Vær så snill. Hæ? Kjære Gud, gi meg Ja, men hva skal du med alt? Skal vi se. Noen som ser hva det for noe? En motorsykkel, ja. Du har lyst på en motorsykkel? Oi, som kjører sånn kjempefort. Sånn kjempe... Du har ikke tenkt å bryte fartsgrensene, vel? Ja. Så du har tenkt å få 1 million for du har lyst til å kjøpe en motorsykkel? Ja, men... Nila. Du! Er det et svømmebasseng? Er det godteri? Er det godtepose, ja? Med godte... Du har lyst på å kjøpe godteri for de pengene? Ja, dette må være et svømmebasseng, da. Nei, mer godteri! Mer godteri? Ja, men litt lur, da. Har du lyst på 1 million kroner for du skal kjøpe motorsykkel og godteri og enda mer Ja, men lite lur. Tror dere at Gud har lyst til å gi an alle disse tingene her? Nei! Du, vet du hva? Gud, han vet hva som best for oss. Og jeg tror nemlig at å kjøre motorsykkel, du har ikke motorsykkelsertifikatet, å kjøre kjempefort og bryte fartsgrensene, det ikke bra for deg. Og hvis du skal ha all dette godteriet her, du kommer til å få så utrolig vondt i magen og spise så mye godteri. Er du enig i det? Ja! Litt lur. Vi har en Gud i himmelen som vet hva som best for meg og for deg. Så når vi ber, sånn, så kan han svare på tre måter. Det ene ja, og nei, og ja, men bare vent litt. Og jeg tror kanskje at disse bønnene som veldig egoistiske da, jeg tror ikke han vil svare. For han vil jo at du skal ha det best, og ikke ha det verst å bryte alle fartsgrenser og få vondt i magen og sånn. Men vi kan be til Gud, slik at han får gjøre med oss slik som han vil. Det som han vil, det beste for oss. Ikke sant? Ja, men litt lur. Se her, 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 stopp her. Den her hadde jeg tenkt å gi til deg. Vær så god, ta med den. Takk for at du kom. Yes, lite lur. Yes, Bob Kåre, da det din tur. Ja, kom igjen da. Kom igjen. Nå det din tur. Kom igjen. Er det min tur nå? Hallo, din tur. Hei, kan du telle meg hvor mye? 2 pluss 2 er? 4. 4, skal jeg se. 1,
Kom med. 4 pluss, nei, 2 pluss 2 er? 4. 4? 1, 2, 3. Ja, men det er riktig jo! Ja, men du er så flink, Julie. Ja, men så bra. Ja, men da tilbake til studio. Vær så god, vær så god. Tusen takk, Bob Kåre. Veldig bra. Vi klapper for Bob Kåre. Yes. Da skal du få lov å reise deg opp. Vi skal synge en sang. Kom igjen! Festival, og det er du veldig glad i Jesus. Yes. Vær så god. Vi reiser oss opp.